Jølster er med sin geografiske og sentrale plassering knutepunktet mellom Sunnfjord, Sogn og Nordfjord. Det 3 mil lange Jølstravatnet er et naturlig midtpunkt. Folkemusikken har stått sterkt i Jølster, og mange store spillemenn har levd og lever her. Jølster har lange tradisjoner innen brevføring og brevandring. Og fremdeles så holder de disse tradisjonene godt ved like. Guidet brevturer på Haugabreen i Stardalen er attraktive turer i flott Jølster-natur. Jølster er også rik på fiske, rafting, golf, ski, bre, turløype og kunst- og kulturtradisjoner. Kunstneren Nikolai Astrup har sitt opphav i Jølster, og mange av motivene i kunstverkene hans er tatt fra nettopp Jølster. Her er noen bilder fra Astrup-tunet i Jølster. Mange mener også at Jølster har Norges beste aurevatn, og Jølstrauren har blitt et kjent merkenavn. Dette blir min første tur både til Jølster og til Jølster Aurefest. Jeg skal bo på Jølvasbu camping i Vassenden. Jeg reiser opp en onsdag og blir der til søndag. Selve festivalen går fra torsdag til lørdag. Denne filmen har som mål å fremme Jølster både som plass og Jølster Aurefest som festival. Jeg håper han kan være til inspirasjon, og at mange sitter igjen med et ønske om å reise på neste års Jølster Aurefest i 2022. Dette er min reise på festivalen 2021. Snurrfilm. Skulle tro at hele familien skulle på ferie, men det er bare jeg som skal være vekk noen dager. Full bil. Vi kom til oss på veien, og ja, som dere ser så er jeg alene. Reisefølget da måtte melde avbud, så da blir det alene-tur for meg. Fra i dag, onsdag 9. til søndag 13. blir det vel. Så da blir det 4 timer med Rødlandfiske oppi Jølster. Vi skal da altså på Jølster Aurefest. Det er en ørretfestival som foregår oppi Jølster. En slags, ja, det er jo en fiskekonkurranse med veldig fine premier. Da kan vi nå komme litt tilbake til. Men det kjekkeste er jo at det samles, ja, til vanlig så er det vel en, jeg vet ikke, 1400 eller noe, da kan vi nå komme litt tilbake til det der oppe. Det er første gang jeg skal opp der i år. I år så er det jo satt et tak på 600 deltakere da, på grunn av koronaen. Jeg skulle egentlig opp i fjor også, men da ble jeg avlyst på grunn av korona. Så denne turen har jo vært planlagt et år. Så dette gleder jeg meg til. Nå kommer jeg inn i en tunnel her.
om jeg er tilbake. Nei, så... Fader, nå er det tunnel igjen. Nei, vent litt. Sånn. Ja. Nå husker jeg ikke hvor jeg var, men... jeg kjører nå i hvert fall fra Arna utenfor Bergen. Det er vel en... halvtime, 40 minutter, alt etter hvor galmannskjøringen er. Og da tar da altså 3,5 time ifølge Google Maps å kjøre opp til Jølster. Så det er nå en god tur. Og da kommer jo folk fra hele landet, forstår jeg, til Ørretfestivalen. Og det er jo da som er grådig kjekt og mer enn at der sto deg nede og fisker faktisk gaupe og svarte. Da blir jeg helt... så det er jo ekstremt gøy da å kunne få være med på dette her. Og som sagt så blir det første gangen jeg er med på den. Så jeg har... jeg vet egentlig ikke hva jeg går til, jeg bare vet at da... Der var det tunnel igjen. At det blir... jeg tror det blir ekstremt gøy å være sammen med andre fiskere og ja, egentlig bare fiske og kose seg i 4 dager. Og så er det en avslutningsmiddag på lørdagen da, med 3 retter og live musikk og litt sånn forskjellig. Nå høres det ut som jeg er 60 pluss, men det er jo ikke så lenge til heller. Nei, så dette blir gøy. Vi får filme litt underveis på turen. Nå er vi i hvert fall på jul, og ja, klokka er 10:15, så vi er vel fremme når vi handler litt og forskjellig. Så ja, nei, kanskje i 3-tida i dag, så er vi fremme. Jeg skal da være på Jølvasbu camping. Bo i ei hytte, eller ei slags halvtønner, som de kaller det, som heter Ørretbu. Den er jo da for 1-2 personer, så det er midt i blinken for meg da. Jeg gleder meg veldig til å se den plassen også, det ser veldig fint ut der. Været akkurat nå er jo også fint, men jeg tror det er meldt regn. I hvert fall regnbyge de neste dagene, men holder det seg sånn så er det jo kanon, men vi tåler litt regn. Det viktigste er å være med. Så ja, vi snakker oss litt etter hvert. Vi kom til ferjo, Oppedal-Lavik-ferjo. Vi får se om vi kommer med her med også. Kjør på, kjør på. Ikke kjør inn på ferjo før jeg sier kjør inn på ferjo. Kjør inn på ferjo, kom igjen! Nå ser han sikkert meg i speilene der foran meg og tror jeg er helt idiot i høvet, så jeg får roe meg litt. Uff, da så noe. Det er jo ikke mer enn at det går dette her, visst. Men vi får se. Ordner seg for snille gutter. Vi får se her. Oppedal-Lavik. Nå er det 2 trailere som har møttes, og da går jo verden unna da. Nå står vi her. Jeg synes sikkert å stå her i 18 timer nå.
måtte stoppe litt. Så på forhånd før jeg kjørte opp her at nå har jeg allerede glemt hva han heter, men det var i hvert fall en foss. Og det er den der. Den så veldig fin ut, så den så jeg det var merket med vei inn. Eller det var merket vei inn til den her. Så da måtte jeg stoppe og se litt på den og ta noen bilder og sånn. Men, sjekk her da. Så står det om fiskekort her borte og... Så, ja. Nå vet jeg ikke. Her var det jo meget fint. Det er jo bare å vipse, så har du fiskekort. Fiskeutstyr og alt har jeg, men... Får se om jeg gidder det i dag. Det var grådig fint her da. Kue og... Bedre enn katter. Vi får gå bort og se. Ja. Skal dere si mø? Mø. Det er greit. Fint altså. Får nesten om å ta et bilde. Steike meg, altså. Nydelig elv. Det blir nok en tur her en av dagene, ja. Kan du se meg en gang? Nydelig! Da skal vi være fremme om... Se her, ja! Jølster Eurefest, flaggene er oppe. Var det her vi skulle til høyre? Ta til høyre. Nei. Deretter vil du se reisemålet til høyre. Reisemålet, ja. Jølster Eurefest står da. Og så må vi finne Jølvasby camping. Det skal være over her. Skulle jo egentlig ha filmet litt i siden. Reisemålet er til høyre. Ja, nå kan du ta Jastin. Jølvasby, ja. Da må vi til høyre. Her. Jølvasby camping. Bare parkere her, tror jeg. Her skal jeg bo de neste 4 dagene.
helt perfekt for en person at det er to, tre. Da skal vi prøve litt. Det er ikke så jækla lett å lage en slags underholdende film når du hele tiden går alene. Det er jo litt lettere når en er to. Og da blir det litt kjekkere å se på, men vi får bare ta GoPro-en i ta GoPro-en som en person. Meg og GoPro-en. Så får vi prøve å lage en film ut av dette her. Så får vi se om det blir fisk også. Da er jo også en ting at det er mange som kommer igjen år etter år her oppe og vet om grunnplassene og tar fisk etter fisk etter fisk. Og her kommer jeg og ikke vet en drit. Så jeg må jo prøve å bare finne litt ut av det selv også. Det har de vel gjort de andre også en gang i tiden, så. Men, dette her ser nå ut som en OK-plass, faktisk. Så, vi får prøve litt med makk her. Og, ja, prøve litt sluk også. Så får vi se. Ikke noe bet oppi der, men jeg lurer på om jeg skal bevege oss litt lenger ned. Men et litt grunnere parti her. Så jeg tror vi skal bevege oss innover her litt og se. En slags foss der borte, eller jeg har noen øre folk her, for ikke så alt for lenge siden opp. Og det er noen sånne små bak rundt om. Vi får prøve litt her også, og så tenker jeg vi gir oss for i dag. Ja, det var små.
dette her, å få på dette her, det er ikke lett. Nett våken. Da er det egentlig første dag i konkurransen. Og været har endret seg. Da får vi ut og prøve litt. Det er et stort vatten, så Jølster Aurefest har laget et digitalt fiskekart med mange fiskeplasser markert på et kart for han måtte belte. Så jeg tenker vi bare kan prøve da litt og se. Så får vi se om det slår til noen plasser. Det gjør det også at jeg går på jølsterurefest.no inn på den her, og så fiskekart, her kommer de, så vil jeg åpne det i Google Maps, trykker jeg på full skjerm, åpner Google Maps jeg, og så skulle jo egentlig kommet her, men prøver en gang til. Der kom de. Så da kjører vi på denne siden av vattnet, borte ved her, og på hisio så er det masse forskjellige plasser som går an å prøve. På lørdag så er det inndelt i tre ulike zoner på grunn av smittevern. Men torsdag og fredagskonkurransen, da er det åpent for fiske i hele Jølster. Så får vi se om vi kan stikke innom sekretariatet på Skjeiog her i løpet av økten. Yes, vi får kjøre og prøve litt. Jeg kom på at mens jeg kjører, så kan jeg jo snakke litt om disse premiene som jeg skulle komme tilbake til. Hva som faktisk er premiene i denne fiskekonkurransen. Som sagt så er det Jølster Aurefest jeg snakker om. Den varer fra torsdag til lørdag. Så det er tre dager med fisking. Der lørdag er jo egentlig hovedkonkurransen med den aller største premien da. Men vi kan begynne med torsdag. Da er det i hvert fall i år, så er det inntil 600 som kan melde seg på. Ifølge sekretariatet på Skei før i dag, så er det 142 fiskere som er med i konkurransen i dag, torsdag. Og da er da prisen for å delta, kan jeg jo si også, det er jo 250 kroner i dag. Så det er jo lav pris for å melde seg på. I forhold til opplevelsen, i forhold til da du får, altså du får møte masse fiskere fra hele landet, du får oppleve fin natur. Og så hvis du skulle være så heldig å vinne, så er jo da bare en ren bonus. Snakker litt rart nå, for det var så mange plasser nede med sjøen her, så jeg må huske å sjekke sjøen litt også. Men premien, ja. Der er GoPro'en av en eller annen grunn. Premiene, det er i dag tyngste fisk. Det har en premie på 10.000. Og så er det tre fisker du kan ta opp, der du også kan bytte inn eventuelt da, de tre som du har fått. Jeg stopper her, tror jeg, for nå kjører jeg forbi eventuelt mange fiskeplasser. Da blir det trekt en idealvekt.
som ligger mellom 100 og 699 gram, kommer du nærmest den vekten som blir trekt, som bare sekretariatet vet, så er det en premie på 20 000. Det samme gjelder i morgen, akkurat det samme som jeg har sagt nå. Mens på lørdag så er hovedkonkurransen fra klokka 11 til klokka 2. Og da er det bare fisking i Jølstravatnet, altså vattnet som er... Jeg må skru GoPro-en løs, det blir litt... Ja, jeg kan gjøre det. Da er det bare i Jølstravatnet konkurransen varer, og da er det jo også mindre ti, kan du si. Det er tre timer da. Da er det altså dette vattnet jeg snakker om. Stort. Og da er premien på 100 000. Og på lørdag så blir også Ørretfestivalen avsluttet med i Jølstrasalen på Thon Hotel. Det er klokka 7. Da er det tre retters middag, og det er live-trekning av konkurransen. Og så er det live-musikk med noen som kaller seg for Born in Sunnfjord. Så da får vi filme litt der også. Så dette blir bra. Nå har jeg tøtet nok. Nå får vi prøve å finne noen fiskeplasser. Jeg tror vi tar oss en liten økt her. Her er det fin marbakke. Hele veien langs der jeg har fingeren nå. Dette er ikke markert som en fiskeplass, så... Ja. Vi får se. Jeg har noe litt true her faktisk, men vi får prøve vattnet hele veien bortover, tenker jeg. Så får vi bare lære oss vattnet å kjenne litt, rett og slett. For jeg er helt ny på dette her oppe, så... Det er ikke akkurat noe hemmelig plass jeg er på, for å si det sånn. Jeg må bare prøve meg fram. Disse som kjenner vattnet, de vet nok nøyaktig hvor de skal stå. Og det er som sagt et ganske stort vatten, så... Hele veien bortover her, og er det jo sikkert bra på HISIO. Eller ikke hele veien, men enkelte plasser. Jeg ser noen fine plasser her borte, for eksempel. Så skal du jo også ha litt flaks, selvfølgelig. Nei, nå får vi fiske. Hvis du ser på denne filmen, Rune, så satt vi meg på terrassen i går. Så kjente jeg en deilig lukt fra det myggmiddelet du hadde. Den lukten er faktisk ganske god. Nå skal vi peke litt igjen. Jeg ringte nett Svein Inge, som er lederen for Jølster Ørefest. Og han er inne på Skei da. Så spurte han om jeg hadde fått fisk og litt sånn forskjellig. Jeg har jo ikke fått noe ting. Ikke et napp engang. Her ser vi de står nede. Så vi lurte jo litt på om jeg har plassert meg litt feil. Men, altså, se vattnet, det er
Det er sånn å si en fjord, altså. Så å få fisk fra land er selvfølgelig mulig, men... Og det er ikke, du trenger ikke få mer enn en heller, sant, for å være med i konkurransen. Så jeg må jo bare få opp den der ene idioten. Så jeg med i trekningen, jeg også. Men i hvert fall, nå skal vi inn til Skei, og så skal vi peke litt med Svein Inge, og se hvordan sekretariatet der inne har det, skulle jeg ta å si. Så det blir spennende. Det er litt lengre kjøretur inn der, men det går fint. Nå kommer det en bak meg også, så nå får jeg kjøre på litt her. Så vi kommer sin an. Ja da, det går fint. Det er ikke bra vel? Har du fått altså? Ja. Da var vi kommet til Skei. Sånn ser det ut her. Her er sekretariatet som hører til på Skei. Her har vi Svein Inge. God dag. God dag, god dag. Han er prosjektleder for Jølster Eurofest. Jeg har jo sagt litt om premier og hva det går i de ulike dagene. Ja. Men jeg har ikke sagt så mye om historien til denne Eurofesten. Nei. Så kanskje du kan fortelle litt om det? Det finnes sikkert bedre å spørre om enn meg, men jeg skal ta det jeg kan nå. Ja. Jølstravatnet bak oss her har liksom vært sånn fiskedestinasjon, og jeg tror fiskekulturen står ganske sterkt sånn lokalt og sånt her. Og så er det faktisk helt tilbake til 1958, så var første Eurofesten, kan du si da. Ja. Da tror jeg det hette fiskekonkurransen eller noe sånt. Godt over 60 år altså. Ja. Ja, men det var da i 1958. Ja. Og da har vi funnet noen sånne gamle arkivvideoer og sånt fra den tiden. Mm. Skikkelig sånn vintage opplegg. Ja. Og da står det folk rundt hele vika her da, ja, innerst i Skeibukta, med bambustenge. Ok. Og fisker. Så en svære, lange bambustenge. Ja. Og hovedpremien, det var en IFA-drabant. Okay. Den gangen. Ja. Men det var 1958. Det var 1958. Og så lå dette her faktisk brakk. Eller, ikke brakk. Men det skjedde ikke noe organisert. Nei. Før i 2014. Ok. Da startet Jølster Eurofest opp igjen. Ja. Og det var på en måte initiativ fra noen lokale, og en som heter Tom Farsund, ja, som er min tidligere kollega. Ja, for han var med i... Han ga seg, eller? Han var med. Ja, han bytta jobb i fjor. Ja, jeg mente han var her i fjor, men så ble det jo ikke noe av da, ja, på grunn av korona. Så. Ja, og han jobbet jo utelukkende med arrangement, så han, ja, var jo permittert i mange, mange måneder. Ja. Så han begynte å komme litt opp i året. Det tror jeg han tåler at jeg sier. Ja. Så han fikk muligheten til å bytte jobb. Vi begynte i helsevesenet. Ja. Så han bytta beite. Han bytta beite. Og overlot fest og moro til meg. Ja. Ja. Så det er helt greit. Ja, ja, ja. Men de startet opp i 2014. Og jeg tror da var det kun lørdagen. Mm. Og da var det lørdagsarrangement i noen år. Og så utvidet det til fredag og lørdag. Mm. Og så i 2019 utvidere da til torsdag, fredag, lørdag. Ok. For å ha liksom... Da ble det mer en slags festival, eller flere, ja, dager. Ja, vi har ivrige fiskere, sant, som når de først tar turen, og vi har folk som kommer fra hele landet, ja, så har de lyst til å fiske noen dager. Ja. Og det synes vi er veldig kjekt. Og så ser vi det at lørdagen er på det store sånn trekkplasser, og da kommer alle jølstringer og førdianere og... Ja. Ja. Og da er det bare i vattnet det fisker, da er det ikke rundt i... Det er riktig. Ja. Så torsdag og fredag er jo hele gamle Jølster kommune. Ja. Helt ifra først her inne, mm, og ned til dammen nederst i Jølster og Elba. Ja, det var der jeg var i går, tror jeg faktisk, og prøvde, ja, litt. Og så alle fjellvatten og sånt også. Ja. Så da, hvis du har lyst på en fjelltur, så går det an. Ja, jeg er jo litt sånn av meg, men... Ja. Men det er mye småfallen fisk da. Ja, ok. Så det største er nok i Elba og djupt i vattnet. Ja, ok. Ja. Og rekorden den var på 14, mente jeg. Tyngste her i vattnet? Ja, jeg har sett det der bildet, yeah, med han med pipo. Ja. Jeg husker ikke om det var 14 eller... Ja, nei, det tyngste tatt på stang. Ja, ok, ja. Den er 12,7. 12,7, ja. Yes. Ok, da er det jeg som har blandet med noen greier. Det er noen år siden da, men den var 12,7. Ja. Og så er det tatt en på garden. Det tallet bør jeg huske, men den var enda tyngre da. Ja. Kanskje det er den jeg har...
Nei, ja, det kan godt hende at det var 14 eller 15 eller et eller annet sånt. Altså. Ja, det, jeg mener jeg har lest den. Jeg beklager at vi ikke har tallet, men 12,7 på stang er rekorden her i vattnet da. Ja. Og for konkurransen, så ble tyngste tatt noensinne i konkurransen, det var i 2019. Det var 1,652. 1,652. Ja. Som var tatt torsdag eller fredag i 2019. Ok, ja. Ja. Utkjent destinasjon. Ja, nei, den fiskeren var fra Larvik, det vet jeg. Og han her i år. Okay. Han kom forrige helg, ja. Så han har varmet opp lenge. Ja, for det er vel mange som kommer igjen år etter år og veldig, veldig mange. Kommer tilbake. Ja, og det er vi veldig glad for. Altså, ja. Vi ikke, det nytt, eller, jo da, nytt publikum er bra, men det er kjekt at vi har laget noe som engasjerer da, og trekker folk fra. Ja, ja. Trondheim og Fredrikstad og Samnanger. Og ja. Ja. Men det er jo da så gøy, sant? At kommer fiskere fra hele landet, og at du samles om en felles interesse, sant? Absolutt. Og så at du lager en fest ut av det også. Absolutt. Det er jo helt... Nå i år så har jeg sagt at det er litt mer euro og litt mindre fest. Men, så det blir jo sånn nå i disse tider, men... Ja, men vi er veldig, veldig glad for at vi ikke... Vi avlyste jo i fjor, per def. Men vi hadde en sånn her helt lavterskel. Ja. Fisk euro, send inn bilde. Ja. Og da lodda vi ut en sånn radiostyrt XC90. Ja, det husker jeg. Ja. Så en litt sånn rolig premie og sånt, men det er veldig kjekt å ikke avlyse to år på rad da. Ja. At vi klarer liksom å dra sammen her og få med næringslivet, for det uten gode støttespillere så er ikke det mulig å gjøre på en skikkelig måte liksom. Så. Nei, det er jo nesten avhengig av da. Ja. Hva er det jeg skulle si, men du glemte det da? Heia lokalt næringsliv, kan jeg slenge til. Ja. Jo, det pleier å være en bil faktisk som er premie. Ja. Til vanlig. Ja. Stemmer ikke det? Det går jo tilbake til 58 også, sant? Ja. En IFA-drabant. Ja, ja, ja. Og så har vi siden 2014 hatt vår hovedsponsor av Vest Frydenbø, som selger Volvo og Nissan. Nå selger de Byd og Maxus også. Og det er jo primært Vestland, og de har 8 forhandlere, eller 8 avdelinger. Men i år så hadde ikke vi økonomi til å ta ut den bilen. Nei, sånn er det igjen i disse dager, ja. Som sagt. Så. Vi har cirka halvparten av deltakerne vi har til vanlig. Ja. Og da skjer det ting med hva vi har å rytte med. Naturligvis, ja. Ja. Du ser også i bakgrunnen her, teltet pleier å være større. Og det er noen faktorer liksom, og her pleier det å stå stor scene og sånt. Ja, ja, ja. Så det er litt nedskalert i år. Ja. Men allikevel så er det et av de største arrangementene i Norge siden mars i fjor. Så vi har 800 deltakere nå per i dag. Ja, og i disse dager så er jo da at vi får det til, eller at dere får det til i hele tatt, det er jo kanon. Ja, nei, det er jo... At ikke det blir avlyst i år igjen, som sagt, som du sier, så... Det er jo på større... Altså, i et koronaår så er jo dette Øya-festivalene. Ja. I antall. Men det skal jo ikke være sånn, nødvendigvis, men... ja, det er gøy at vi får det til. Og at vi er kommet nå i trinn 2 og snart i trinn 3 og... Ja, det ser bedre ut da, enn på lenge. Ja. Og så har vi gjort nødvendige grep med zoneinndeling, SMS-innsjekking, elektronisk registrering av innveginger og... Ja, jeg føler det er veldig sånn smittevern... altså at det er innenfor smittevern da. Ja, at, og vi har hatt sånn dialog med kommuneoverlegen hele veien og... Ja. Ja. Jeg tror vi er jo veldig... Det er veldig greit å være ute. Ikke minst, det er jo fordelen kanskje med at... Ja. Og nesten 7 mil med kystlinje. Jeg har jo kjørt langs hele... Jeg vet ikke hva siden av vattnet det blir, men... Sørsiden, ja. Ja, ja, sørsiden. Og da... Det er langt mellom fiskerne, på en måte. Ja, selv om det er mange fiskere, så er det... Ja da. Så det er liksom... På lørdag, da er vi potensielt 600. Ja. Vi er ikke helt oppi det nå, vi begynner å nærme oss. Og da, hvis alle da hadde spredt seg likt ut, så hadde vi hatt 114 meter til kveld. Ja, sant. Ja. Så du går til innenfor meteren da. Ja da, det er liksom koronameteren her på Jøls, det er 114. Ja. Litt sagt på spøk, men... Ja, ja. Nei, og så resten har vi skalert etter reglene, og ja. Vi spriter, og vi har handsker, og vi har munnbind hvis det blir behov, liksom. Og, ja. Men vi her oppe i Sunnfjord har jo vært veldig skånet for, det har ikke vært noe sånn store utbrudd eller noe slikt. Jeg tror det har vært en 50-60 smittet totalt, ja. Altså siden mars i fjor, sånn. Så det har ikke vært noe. Lavt snitt da, kan du si. Ja. Men det er klart, her har vi tilreisene fra hele landet.
Jeg skal være litt forsiktig. Ja, det er jo det som kan skje da, selvfølgelig. Men... Ja, og vi vil jo ikke at Eurofesten skal være liksom, den som fikk korona til bygda, eller, ja. Ja. Så vi tar dette alvorlig, det gjør vi. Ja, men det er bra. Nei, men da har vi tatt litt om historie og litt sånn, så... Ja, det var jo så lenge bolken det, kanskje, da. Det er beina å prate ut av det. Mm. Nei, men takk, Sven Inge. Alt i orden. Da har vi beveget oss litt vekk fra vattnet og litt inn i strøkene. Jeg ser faktisk det er to andre der borte også som står og fisker. Her er en Førde elva ut. Jeg tror det var det hun heter. Så da tenkte jeg kanskje vi kunne prøve litt her. Og se om det blir her da. Det har vært dårlig til noe i dag for min del, men det er rapportert om fangst hos sekretariatet, men det er jo mye smått, forstår jeg. Den største lå vel på 400 og noe gram til nå. Så den får vi nå prøve å slå. Jeg får komme sterkt mot slutten, kan jeg satse på. Nei, for helvete! Faen og! Hvorfor tar jeg aldri med hov? Satan! Åh, faen meg greit fisk. Det er faen meg greit. Det er faen meg greit. Der var han. Der var han. Den første. Knøttliten, men... Det kan være det godt nok da. Jeg er i hvert fall med i konkurransen nå. Det er deilig. Vi må bare prøve å få noen litt større og... Nå har jeg i hvert fall en, så jeg kan levere inn til innveying. Og da er jeg med, jeg også. Hvis idealvekten ikke er så veldig langt over 100, mellom 100 og 200, så er det plutselig gode sjanser, men det er jo da en ikke vet. Så vi får prøve å få noen større også, så vi kan levere inn tre fisker som er i hver sin klasse, kan du si. Vi håper de kommer også. Chris Håkon. Det er meg. Der har vi. Da må jeg nulle vekta før du legger den på. Ja. Så tar den i posen eller ut av? Nei, jeg tar den ut av posen. Ja. Vi må klippe sporen da. Du er virkelig lett av det nå. Nei, du må ta den av igjen nå. Nå er han 0 gram. Men det ser ut som det er 92. Ja, det var det jeg var redd for. Sånn. 92. 92. Da kan du ikke inn og vinne hvis du... Ja, det er deilig. Det er deilig. Da er vi i hvert fall med i konkurransen. Nice, nice, nice. Nå er vi i gang. Ikke så stor den her heller, men... Det må ikke du stikke av. Nå er det mye greier. Det var to på rappen. Megabra. Gjølster, Øyre. Fin. Nei, to til! Nå har du hevet det rødt. Nå er jeg i gang. Da skal jeg se om jeg vinner. Den er god. Vil du prøve på det? Ja, ja. Da blir du med på opplæringen her, Reiter. Ja, ja, ja. Avbryt på den der. Ja. Sånn, og så skal jeg da et lite øyeblikk du må tilbake. Det du kan gjøre da, da bare lukker du den fana du er på nå. Ja, sånn ja. For da kommer du tilbake en liten. Riktig, riktig, riktig. Da var vi et navn, ja.
Reistad, ja. Chris Håkon. Reistad? Ja. Han på Samnanger. Ja. Chris Håkon. Han var ikke imponert over da. Samnanger i øst, og i øst, og i øst. Det bra det. Jeg har hatt Samnanger. Sånn. Da ligger vi inne med Chris Håkon Reistad, og jeg er klar til å legge inn. Her ligger du. Fisk 1 er jo levert på 92 gram, ser jeg. Ja, det var... Var du her da? Ja, ja. Jeg var her, men... Kristian, det ble tidligere. Jeg får sortert fornavn her på denne lista. Ja. Der er du. Men jeg har ikke skrevet ned den da. Nei, på 290. Nei, du skrev ikke den på 290. 290. Ja. Ja. Men jeg har registrert den. Ja da, ja da. Samme vatten her, eller ny plass? Nei, nå var jeg bort med Røa Nøste her borte. Nå var det fint. Så var jeg jo helt i nærheten, så. Den var jo fint. Det er råd til å få fisk helt til jeg begynner å sømme. Ai, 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 ai. Der er vi i gang. Den var? 204. Den er god. Det er fin konkurransefisk. Ja. Der har du. Da er jeg i hvert fall med. Ja, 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 ja. Ja, så skal jeg klippe du to. Du sier, nå får jeg skåre dette. Ja. Nå leverer han inn tre fisker. Ja. Vi legger det inn her. Ja. Og så finner du at jeg pokker nå, det er jo 10 igjen. Jeg kan gå ut og fiske, så får han den på 2 kilo. Ja, det har lurt jeg litt på. Jo, det går fint. Ja. Du bare bytter jeg. Men da må du stryke igjen, da. Ja, men ja, ja. Da... Den skulle være enkel. Den er ganske enkel. Ja. Jo, men det er riktig. Da kan du komme inn. Ja. Ok, ja. Nei, men da... Alt er ikke tapt. Nei. Ja da. 204, ja. Da skal jeg ta den. Klarer du å bytte om på... Ja. Da tar vi neste. Nei, 215. Den større er den, faktisk. 215. Ja, 215. 215, ja. 215. Ja. Disse var jo ganske fine, også. Ja. Det var ikke så galt, nei. Det var i hvert fall bedre enn den første jeg kom med. Da har jeg lagret det. Jo, men da skulle du jo faen med bare ha en fisk. Ja. Nå er konkurransen i gang. Vil du sette navnet ditt bak på den, i den bolken der? Ja. Det er sånn at vi er venner, selv om du er enig i resultatet. Var det en bra forklaring? Jeg er klar god forklaring. Sånn. Glimrande. Da 92, 204, 215. Ja. Ja. Det er registrert på lagret. Nå får vi prøve å klatre litt til. Flott! Du har noen timer til. Ja. Nå har jeg i hvert fall to inne. Ja, ja, ja. Så, ja. Vi gir alt, alt for øren, offrer alt, om vi må. Jeg er ganske blå i dag, har fått to øre og er fornøyd med det. Men en tredje skal jeg faen meg få. Da er klokken straks 8, 5 minutter. Så da er første konkurransedag over, og innveiingen stenger. Så klokken 9 så skal sekretariatet ha livesending på Facebook, der de trekker vinner av tyngste fisk, og deltakeren som var nærest den idealvekten som blir trekt i dag. Så det blir spennende å følge med på klokken 9. Nå er det egentlig bare å slappe av en time og innhente seg litt. Det har gått i ett kjør med fisking egentlig, i mange timer nå. Det ble 3 i dag. 2 på noe med 200 gram. Jeg husker ikke helt nøyaktig, men så var det en på 92 gram. Så den kom jeg jo ingen vei med, men jeg har et håp på de med 200. Så, men sjansen er vel liten. Nei, men det er spennende å følge med. Nå sitter jeg egentlig bare og nyter utsikten over Jølskravatnet. Skal vi snart tilbake i hytta. Kanskje jeg får Rune med meg og se på trekningen klokken 9. Naboen
Da er det trekning. Men det var en fryktelig lyd. Men de får sikkert ordne det. Men her ser du i hvert fall hva greia er. Direkte sending på Facebook. Så er vel mest sannsynlig alle deltakerne inne her og følger med nå. Så skal de snurre hjulet her da. Og da blir idealvekt. Fader. Da blir idealvekten. Så den som kommer nærmest, den vinner. Skal ikke filme hele greiene her, men dette er i hvert fall sånn det foregår. Veldig kult. Vi har trekt av første tallet, som ble 5. Eller da vi sier at det er det siste tallet, må jeg ut til det på det bedre selv. Det siste tallet i vekta er 5. Så vi ser en gang til hender da. Og så har vi også trekt av midterste tallet, som ble 9. Den siste tallet og midterste tallet er 9. Vi har hatt den ideelle vekta, som for da som skal bli vinneren, som skal få 20 000 blanke kroner her, den slutter på 95. Og da er det i alle fall spennende med det første tallet. Så da har vi bare i tørre gang. Nå må jeg krysse fingrene på at det er et ett-tall eller et to-tall. For å være nærmest en vekt med radio på mine. Og da ser jeg ikke. Nei, det går ikke. Oi, det blir høy vekt da. Ja, nå er vi ved den innerste ringen. Og da er tallet 4. Og da ble dette her en skikkelig stor godt i Gøstraure som ble den ideelle fisken i dag. 495, ja. Den vinner 20 000 kroner. Så da skal vi komme tilbake med navnet, om jeg liker sånn. Det blir i hvert fall en flott fisk, ser vi den akademien her. Så halt ut på Facebook, vi er snart tilbake. Vidar tar over med resten av prevendering. Det er så tyngste fisk. Jeg føler meg som sånn her Eurovision-kommentator, jeg nå. Over 33 kilo med Jøstraure. Vi har fått 149 fisker som er dårlig vektet inn. Det er omtrent en fisk per fisker. Ja. Vi har også en ny premie i år, som da blir trekt på lørdag. Men jeg skal følge trekningen videre. Nå har vi noe sett det viktigste. Og det går til en av de som ikke får fisk. Og premien har vi kallet årets natt. Der har vi da en posetross i premien med inngravert da årets natt. Dette går til en heldig vinner. I tillegg så har vi fått en premie fra Løsterby. Overnatting i demohytta i Bjørkelia på senderen Eihei. En flott premie til deg som skulle få fisk. Så skal jeg følge trekningen videre her. Skal vi da ta fisk? Da er det dag 2 av konkurransen. Regnet bøtte ned. Men vi har regntøy med oss. Så jeg føler meg, men om jeg fisker helt til klokka i kveld, da er jeg litt mer usikker på. Du så meg godt frem på i dag, for jeg begynte å redigere på denne filmen i går kveld, så det ble litt sent. Så i dag handler det egentlig bare om å dra opp 3 fisk, helst, for å være med i konkurransen. Det er jo ikke bare da heller, men...
Jeg får se hva dagen bringer. Ikke sikkert at jeg kommer til å filme så veldig mye i dag. Det er så drygt når det regner så mye, og linser blir full i vann. Og jeg får bare se. Da var vi kommet oss i bilen. Andre konkurransedag. Det har regnet ganske heftig til tide. Mange har tatt ut i båt i dag, faktisk, ser jeg når jeg kjører langs vannet her, i forhold til i går. Det er jo lov med båt torsdag og fredag, men ikke lørdag i hovedkonkurransen. I stad så fikk jeg preka litt med Egil, som er sammen med Gunn Marte, så er de styrere, ledere og eiere av Jølvassbu Camping. Veldig hyggelige folk. Og du får, nå preker jeg med Egil i sted, da får du på en måte gode tips. Jeg er jo ukjent her, i forhold til plasser å stå og sånne ting. Så med Egil så får du på en måte ærlige og gode tips da. Så da kommer du litt lengre på vei. Så nå er jeg på vei til noen plasser som han tipset om. Samtidig som jeg har noen plasser selv som jeg var på i går, der det beit ganske bra, men så mistet jeg de største da. Så jeg må bytte, jeg lurer på å bytte ut trebbelkroken med en enkeltkrok og litt sånn småplukk. Så får vi se om det fungerer, og om det blir noe fisk i dag. Målet må jo selvfølgelig være å få tre fisker i boket, så jeg er med i konkurransen i dag også. Så vi får bare se. Da skal vi bytte ut trebbelkroken med disse her enkeltkrokene fra Owner. Så får vi satse på at ikke jeg mister de fine som jeg mistet i går. Da blir det sjående sånn ut. En liten her igjen. Håper han er større enn den andre. Men jeg tror ikke jeg går innenfor målene. Den her er vel
Den er ikke mye større, denne. Det er sånn liten en dette her også. Cheater. Det er konkurransefisk, endelig, på dag to. Vanskelig i dag, det er tøffe vindforhold. Vanskelig å få fisken til å bite. Dette var deilig. Det er en i banken i hvert fall. Se her. Jeg må ta livet av kjapt. Det er isbilen her. Er det ismannen? Jeg kan ikke dette her. Se her da. Hvorfor står isbilen her da? Nei, vi har ikke lov å lage så mye fest og moro på en plass. Så da må vi ta med fest og moro ut langs vattnet. Så i morgen så får kanskje ikke alle, men nesten alle de dere ser. En liten lollipop. Tøft. Da trenger vi nå ikke det bit. Det spørs om vi får låst opp da. Ja, det var det da. Nå har du et døgn på deg. Sånn, 3 timer senere, eller? Kom tilbake senere. Ja. Ja, nei, vi får se. Hva sier han kan det? Jeg hører det, jeg går. Det er enkelt. Bygge kraftverk, det kan han. Ja. Nå så det ut, så det skjedde noe. Der skjedde det da. Hei! Oi, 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 oi. Skal det være en is? Ja, jeg kan ta en is. Takk. Hva er det fiske for spesielt interesserte her? En forferdelig vind og regn og tåka og akkurat nå så er ikke det noe godt bet heller. Nå fikk jeg meg heldigvis en is i sted da. Takk, Svein. Men ja, 2,5 timer igjen til deadline på andre dagen. Jeg har en inne på 270 eller hva det var. Fram, og så 2 på 100 og noe. Så jeg er med i konkurransen og må håpe på en lav idealvekt i kveld. Men jeg har et håp om å få opp en som er litt større også, før deadline. Så vi får holde på til klokka 8. Men det er jo et møkkavær da. Når jeg var liten og spilte fotball, da sprang jeg ofte av plasser der jeg så ingen andre sprang. Nå føler jeg kanskje jeg er nå
med fiskinge. Jeg tror ikke det er så jækla mange som har gått her og prøvd. Jeg hadde en fin en på her i går. Den mistet jeg selvfølgelig, men nå har jeg erstattet trebelkroken med en singelkrok. Så hvis det skulle bite på noe her i dag, så er det i hvert fall større sjanse for at den henger på. Men nå er det ikke lenger igjen til innveying, så det blir bare noe kast her nå, og så gjør vi oss for i dag, og så er det hjem og se på trekningen klokka 9. Så får vi håpe på en lav idealvekt i dag. Jeg har 3 små inne, så det får være håpet mitt i dag. Nei, vi får prøve litt her før vi gir oss for dagen. Da har vi fått tatt en dusj, laget middag, hadde kvelds, Pepsi Max, Gud hjelper meg. Nå skal vi kose oss, og så skal vi se på trekning etterpå. Sett i gang! Nå er idealvekten i gang. Kjente å slutte på 51. Det er spørsmålet hva første tallet blir. Jeg har inne 101 og 103. Så jeg anser sjansene for små. Nå så folk stopper på en. Å, kom igjen litt. Nei! Akkurat på 2. Ja. Da var ingen tvil om at det ble et 2-tall. Jeg sa det der, jeg har jo en på 2,78 også. Og nå vet vi at det blir den lette vekt av 251 grann. Jeg har på 278, men det er jo uendelig mange som har på den vekten der, så det er jo... Så da kommer vi til å trenge litt tid for å finne ut hvem som vinner der. Og imens så skal ha vi videre, så skal dere ut premie for tøngsfisk og snakke om litt i hele andre spennende. Så vær så god, ja! Ja. Det var ikke mer enn 20 gram fra idealvekt. Ja, da var det min tur. Det er 20.000. Vi startet med litt statistikk i kveld. I dag har vi da dratt opp nesten 37 kilo med Østfraga. Med dag vi trekket opp i går, så har vi nå kommet opp i totalt 70 kilo på både torsdagen og fredagen. 185 fisk er levert inn i dag. Da vi kom på i går var det 149. Da var det cirka 1 fisk per fiskar. I dag har vi kommet opp i 1,1 fisk per fiskar. Det går fremover. Men tyngste fisk. 10.000 kroner. Fisken er i dag levert inn på Skjei. I går var han levert inn på Vasenden. Vekta på fisken er 672 gram. Oi. Og vinneren som har den vekta, da er det kanskje han i peikene ute. Håkon Lillesko. Gratulerer til liten applaus! Jeg hører ikke at han skriker utenfor her, så... Da var lørdagen kommet, og det er siste dag i konkurransen der premien er 100.000. I dag er det bare 3 timer fiske fra 11 til... fra 11 til 2, så det er bare 3 timer fiske i dag. I dag er jeg så heldig at jeg har blitt invitert på frokost hos en som heter Roger. Han vant faktisk idealvekten på torsdag, så han er jo 20.000 kroner rikere. Så da ble det egg og bacon til frokost, forklarte han.
Nå får vi se om vi finner frem til campingvognen hans her borti før konkurransen trer til i dag. Da har vi fått oss frokost i campingen. Yes. Her er Mina. Hallo. Martin. Hallo, hallo. Roger. Hei. Her er Roger. Hallo. Er du klar? Jeg er klar. Dette er en mann som er 20 kroner, nei 20 kroner sier jeg, 20 000 kroner rikere. Ja. Jeg vant idealvekten på torsdag. Fornøyd? Tredje premien er. Nå har jeg banket en over 300 000 her, så da var jeg fornøyd. Klar for 100 000 til i dag? Ja, da tar det jo noen første i gang. Ja. Hvor lenge er det til vi begynner nå, Martin? Nå er det 25 minutter. 25 minutter? Jep. Er du klar, Mina? Jeg er klar. Det er den som skal ta han. Hæ? Det er den som skal ta han. Det er den som skal ta han, ja. Hva er det sviver? 100 000. Nei, da får jeg etter opp deg over, da. Ok, det er det. Kom og gå dit! Ja! Hva er det her, da? Her kommer utspillingen. Det var bra service. Det skulle bare mangle. Hjertelig takk. Hjertelig takk. Hjertelig takk. Det er resten av reis. Nei, det vil du ikke ha der. Det var så kaldt. Nei, den ser jeg. Det er ikke is. Ja, ja. Nå kommer det biler etter biler her. Nå er konkurransen i gang. Nå står jeg her med gårsdagens vinner på idealvekten, Paula. Ja. Hun har pyntet vinduet sitt. Jeg filmer det her. $20,251. Er du fornøyd, Paula? Veldig. Har du noen plan for premien? Den på sparkonto, tenker jeg. Ja, sikkert lurt. Ja. Er du klar for konkurransen i dag, da? Ja, litt spent. Litt spent. Mm. Ja, det er mye penger. Mest er det mye penger. Ja. Hadde ikke vært feil med to på rad. Nei, det er jo. Arrangørene, de var i hvert fall sånn litt ser i det navnet i morgen, så håper vi over det. Ja, sånn. Hvor går det, Roger? Sett i gang med du. Sønskakas. Hvorfor er du ikke øynene? Hæ? Det er ikke meg! Hva er det da? Fang! Han glemte han for sånn. Nei, vi får komme oss i gang med også. Ja. Renne døgn med biler her. Mange som har lyst på 100 000. Da fant jeg ut at klokka går så sinnssykt fort at det er allerede gått 40 minutter av konkurransen. Og på panoramaen der som jeg sto nå, så var det masse folk, og folk sett snørene i hverandre og litt sånn forskjellige småplukk. Så prøvde jeg litt langs land der, men det var ikke noe bet akkurat nå. Så jeg må rett og slett bare fare bort der så jeg har fått mesteparten av de fiskene jeg har fått. Og så må jeg prøve å sikre meg i hvert fall én fisk, minst, på samme plassen. Og så får jeg heller kjøre tilbake der hvis jeg har en fisk i posen etter hvert. Og prøve her som jeg allerede har fått litt. Jeg tror det får være en taktikk akkurat nå i hvert fall. Nå fikk jeg nett bilde av Martin som hadde fått en 150-200 grams.
Så det er bra. Kommer det bare biter hos meg også her. Det var ikke store karen, men... Det er nå et lodd, om ikke mer. Nærmest 100 gram. Det går ikke veien for meg i dag. Jeg har fått en liten en. Men her står det ei! Gro, ja. Du har fått en på? 710. Hva sier pappa til deg da? Å ta premie. Ja, jeg tror hun ligger veldig godt an. Ja, håper det. Men du må vente etter klokken 9 i kveld. Ja, det er surt. Ja. Skal dere på middagen? Eller? Nei. Jeg har ikke planer om det. Da skal jeg juble høyt for deg der borte. Ja. Hvis det må du hvis jeg vinner. Ja, og nå kom solen også. Ja, deilig. Den har ikke vi sett i hele dag. Hvor lenge er det igjen av konkurransen nå da? Har dere kontroll? Det er klokka. 20 minutter. Det er noe 20 minutter, ja. Å være nøyaktig. Da får vi prøve siste rest. Ja, det må vi. Yes. Er det fisk? Ja. Bra. Det er fisk. Du har håp, eller? Bra. Hæ? Det er bra du har håp. Så. Det kommer under. Hvor er han? Takk for hjelpen! Da sender jeg sender krav i posten, jeg. Ja, nesten! Den er fin. Fin fisk! I det jeg sier til han at nei, nå datt vi litt i kjelleren. Så, bare bevegelse i stangen. Han er ute nå. Så han hang ikke så godt. Er han ute? Ja. Nei, tuller du? Ja, tre knokken. Neida, han har slukt. Åja, var han i? Det så ut som han gikk ute. Ja, da var han i da. Nå ligger det godt, han. Ja, nå. Men vi må ha et tann. Oi. Nei. Jeg fikk to pittesmå. Hæ? Jeg fikk to pittesmå. To pittesmå. Jeg vet ikke om det er 100 gram. Jeg har en pitteliten igjen. Eller fortsatt. Nei. Ja, men da må man bare hive den inn og så... Ja, det er sikkert ikke vits, egentlig, men... Hvis jeg trekker idealvekt på 100 gram, da, så er det du er den eneste som leverer stund der. Ja, det er da hun sier hun også, men... jeg vet ikke. Jeg får noe bare levere den inn. Det er dumt å ikke gjøre den. Nei, jeg mistet to der borte i svinget. Fine. Det er jo sånn greie på slutt. Ja. Slutt. Ja. Hun gro, fikk jo en til nå. Ja, den så jeg. 250 cirka. Så du den så? 150? Ja, hva kjenner jeg? Nei. Mindre da? Nei, den var større. Tre et eller annet, kanskje? Ja. Så du den store da? Nei, jeg har ikke sett den. Jeg får gå på deg til lyset. Grå! Kan ikke du holde opp fisken på sjøen? Ja, helt, det var så kubbet at det var helt lyst. Ja. Helt sjukt. Hva er det egentlig? En pytteliten 50 grams. Dere da? Se på dette her da. Oi, oi, oi! Jeg skal bare ydmyke av deg litt først. Du må komme opp! Her er sikkert vinnerfisken. Fornøyd? Ja. Ja. Ha det! Ha det! Så minner da. Ja. Det er mye arbeid. Minner er jo mindre. Ja. Det er Martin sin. Hvor er den da? 150.
Småfisk. Ja. Så masse kjekke folk. Men fiskelykken var ikke med meg i dag. Så i kveld blir det nok ingen spenning for min del. Men det blir spennende å følge med på hun Gro, om hun sin blir den største fisken. Tyngste fisken. Så det blir spennende å følge med på. Så nå er det egentlig hjem og bare rydde hytta litt og ta seg en dusj, slappe av litt. Og så er det middag på hotellet i kveld. Som en avslutning på hele Ørefesten. Så da får vi filme litt derifra også. Og så er det hjemme til i morgen. Tidlig i morgen formiddag en gang. Så da snakkes vi med... Eller snakkes. Da filmer jeg litt senere i kveld. Se hva jeg er for noe. Post på døren. Her er det. Jølster Ørefest. Som her er... hva det heter nå, står det helt stilt. Sixpence. Jølster Ørefest. Caps. En til sixpence. T-skjorta. Sluk. Jølsterøyre. Solbrille. Med jølsterøyrefett på. Jølsterøyrefest... til å si t-skjorta, men det er sånn her... nå husker jeg ikke hva det heter heller, jeg har fisket så mange timer. En t-skjorta. En t-jølster i sluk. Da var det. Så mye kult. Jeg vet ikke hvem som har vært med deg på døren, men jeg regner med det er komiteen eller noe. Så tusen takk. Konge. Det er ikke verst. Kom og se alle sammen. Før vi nå går til middagen, så skal vi gjennomføre trekninger for dagens konkurranse. Det er en god del vi skal gjennom, men jeg tror det skal bli kjekt. Det skal Vidar Halland der få lov å guide oss gjennom. Så det har vi trua på. Nå har alle sammen fått en fast tilvist plass. Og der må vi være resten av kvelden, rett og slett. Det er slik er det å feste i juni 2021, men det går bra. Servitørene kommer rundt og tar bestilling på bordet og serverer drikke. De skal sørge for at det ikke er tomt i glaset, sier jeg her og nå. Så det blir bra. Det som skjer nå blir for øvrig streamet ut til alle som sitter rundt på campingplassene og forskjellige her på Jølster. Så klapp med og... men ikke tenk så mye på det, men klapp nå når det skjer noe og vær gira, rett og slett. Det er bra. Det er det vi trenger. Så skjer det litt musikk og litt senere også. Men bra, da skal vi sette i gang streamen, og da får vi opp Vidar og Finnen på scenen, så skal vi dra i gang. Kos dere masse i kveld. Da skal vi bare se her om øyre bak her er klar. Tommel opp, sier han. Vær så god, Vidar. Ja.
Jeg vil da få lov å ønske alle dere her i salen hjertelig velkommen til premieutdelinga på Ørefest 2021. Samtidig så har vi med oss tusenvis av fiskere og framtidige fiskere som da skal være med på de framtidige fiskekonferansene vi har her. Er det lyd på mikrofonen? Ja. Og som sitter ute og ser oss på direkten på Facebook-sida til Jølster Ørefest. Det er glede å ha med dere der ute som har vært aktive ute på vattnet her i tre dager. Det jeg skal gjøre nå, skal jeg presentere Finn først kanskje? Ja, Finn, det er jo lederen i komiteen. Og ja, vi skal komme litt tilbake til, han skal bli intervjuet litt senere. Så, men velkommen Finn, vil du si noe litt? Ja, det kan jeg godt gjøre. Jeg også vil jo selvsagt på vegne av komiteen ønske dere alle velkomne, og så vil jeg si med at gubbe var med vel hvor flinke de er som står ute i en sånn truskevær og fisker i flere timer. Lite grann statistikk. Vi har hatt i løpet av disse tre dagene her 875 fiskere på disse tre konkurransedagene. I dag, da vi hadde lov å ha 600 fiskere, så var det 557 som var med å fiske i dag. Torsdag så fisket vi ca. 33 kilo. Og det var 149 fisker som ble levert inn. Der er flere fisker, selvsagt, for det var folk som hadde fisket 9 fisker, men de fikk levert inn bare 3. Fredag så hadde vi 37 kilo, 185 fisker. I dag 67 kilo. Vi hadde 261 fisker som var innlevert. Vi har altså totalt på tre dager fått 137 kilo innlevert fisk. 595 fantastiske Jølstra Øre. Det minste var 33 gram. Skal vi ete alt dette i kveld, Vidar? Alt sammen blir servert på en treretters fantastisk middag her i kveld. Da starter vi med premiering. Vi skal dele ut premier i 7 forskjellige kategorier. Vil du hjelpe meg, Karl-Ivar? Er du klar? Ja, jeg er klar. Vi skal... Å, ja. Ja. Jeg er på å glemme kanskje det viktigste med hele greia her. Vi skal jo trekke en fin premie på 100 000 kroner. Den må vi selvsagt starte med, så vi skal snurre hjul. Og da skal Finn ta seg av, så Finn, vær så god. Takk. Det er vel kveldens høydepunkt. Å trekke ut den idealvekta som er omgjør å komme nærmest for å vinne hovedpremien her, som er på 100 000, som Vidar sa. Og til å gjøre den trekningen, så har vi dette her fantastiske lykkehjulet her. Det er, jeg sier det å høre lyden etter hjulet her, det er, tykker jeg, nesten like kjekt hver gang. Det er en imponerende konstruksjon av Andréen og Karl Ivan. Vi har kompetente folk i komiteen som gjør det meste. Men den måten som vi gjør det på, det er den måten som vi alltid har gjort det på det etter vi fikk det til hjulet her. Det er at vi trekker det siste talet først. Vi skal altså trekke ut en vekt mellom 100 og 699 gram. Da må vi trekke tre tal, og så trekker vi det siste talet på første gangen vi snurrer. Så trekker vi det midterste talet på andre gangen vi snurrer. Og så bruker vi innerringen her. Da står det altså der 1-6. Og den, da får vi det siste talet. Og da skal vi få en vekt så vi kan vinne 100 000 på. Jeg tror rett og slett vi bare kan sette i gang. Ja, kjør i gang, André!
Ja, da vi helt enige. Dette var et sekstall, så vekta den kommer til å flytte på seks. Så har vi noen solide karer her som skal holde oppe denne vekta. Lekker ikke den skal være tvil. Vil få gå på en klassisk feil, men vi retter opp igjen. Ja. Jeg tror rett og slett at vi trekker den midterste talen. Snurrevei! Enige etter den midterste talen ble 5. Og det er vel ikke noe stor bombe da at dette her idealvekta kommer til å slutte på 56. Og da tipper jeg ganske mange som har fisket seg i nærheten han også slutter på 56. Så nå stiger pulsen. Sikkert blant nok av dere også. Er noen som har fått fisk her i dag forresten? Ja, det var i alle fall noen. Er vi veldig heldige, så kan vi dele ut premien her i salen, men da skal vi ha litt flaks. Jeg tror rett og slett at vi trekker det siste tallet. Kjør i gang! Ja, da valgte det 3 tall. Og selv om ikke lappene går opp her, så vil jo stor hemmelighet at det blir 356 gram som blir lykketallet på en jølstraure i dag. Og da tipper jeg at det skal være noen som er ganske nær. Og nå lytter juryen få lov å trekke seg tilbake på bakrommet her og sjekke hvem som er nærmest. Og mens vi gjør det da, så skal Vidar få dele ut i søkk og kav med andre premier. Vær så god, Vidar. Vi skal gå inn på de 7 forskjellige kategoriene vi har, så vi får dele ut premiene. Den første premien kommer vandrende inn på scenen her nå, og det er vandreauren. Vandreauren, den er laget av vestnorsk trofémontasje, altså ved Vidar Djupvik. Det er 10 bedrifter som har vært med i denne konkurransen her. Det går altså, det er den største fisken som vi fisker av en med påmelding via firma. Dette troféet da, det er altså en kopi av fisken som Anders Ripe tok i 1973, og er den tyngste fisken da som er tatt opp av Jølstravatnet, som vi vet om. Selv sagt, på lokaler rundt omkring så er det sikkert han var 15,6 kilo. Sant? Men dette er da det største som vi vet om. Som sagt, det var altså 10 bedrifter som var med på denne her vandreuren i år. Vinner av troféen, og sånn som jeg har forstått, så er det for første gang. Det er firmaet Jostein Sunde AS. Er det en representant som kan komme opp? Jeg ser deg, Jostein. Kom opp. Og spør jeg deg, Jostein, hvor det føles. Det var overraskende. Overraskende, ja. Gratulerer med prisen.
Denne prisen den må vinnes tre ganger før et firma får den til odla eie. Nå har du første napp. Så vil du ta med deg ned igjen, eller skal vi ta oss av han? Han kan stå her inntil videre. Karl-Mart, vi må ha den største karen til å bære denne fisken, for jeg greier i alle fall ikke. Applaus til Jostein Sunde AS. Den neste kategorien vi skal dele ut premie, det er en lagkonkurranse som vi har døpt om i år, som blir da offisielt neste år. Det er årets Aurestim. Årets Aurestim skal vi dele ut premie nå, altså lagkonkurransen. 16 lag har vært med i konkurransen nå i år. Den der konkurransen da er inntil 5 deltakere. De skal konkurrere om største totalvekt på inntil 5 fisker ifra hvert lag. De konkurrerer om beste lag ifra torsdag til lørdag. Og så, selvsagt, her er det altså en fordel å fiske hver dag. Altså festivalpass. Yes. Totalvekta til vinnerlaget var på 2467 gram. På de 5 fiskene i løpet av de 3 dagene. Premie til vinnerne, det er da festivalpass til deltakerne på laget i fiskekonkurransen 2022. De har ikke her. De blir overlevert etter helgen. Vinnerne av lagkonkurransen, eller årets Aurestim, abborfiskerne fra Hokksund. Vi gratulerer! Så skal vi over til en fantastisk kategori. Årets napp. Det er en ny premie vi deler ut. Det går jo selvsagt til en av de fiskerne som ikke har fått fisk i løpet av disse her dagene. Og det var noen av dem. Vi har da 354 stykker som er registrert uten fisk. Premien på årets napp. Der har vi fått en fantastisk premie. Det er opphold en helg på demohytta til Jølsterbygg i Bjørkelia. Pluss en stykk dametruse og en stykk herretruse med trykk. Årets napp. Vinner Siv Mari Sunde. Vi har kanskje en av de som kan få på seg. Det er faktisk herretrusa vi har her. Dette er kun en demotruse. Nå gjemmer seg. Har du lyst til å komme opp og ta imot demotrusa? Kom igjen! Både du og Siv-Mari skal få lov å bestemme størrelsen selv, så da kan vi ta kontakt litt senere. Årets napp. Gratulerer. Jeg spør deg, så jeg spør han Jostein. Hvordan føles det? Jævlig bra. Kjempebra. Gratulerer. Jeg kan ta den, jeg. Det var årets napp. Vi har neste kategori. Det er en uttrekkspremie blant deltakere under 18 år. Og den har vi døpt om i år. Den kommer vi offisielt neste år, men jeg sier det nå. Årets yngel. Premie, det er ei fiskesnelle. Og ganske dyre faktisk. Det stod en pris på, men det bør ikke jeg si det. Men ei fiskesnelle pluss 1000 kroner. Så går det til en som har fisket under 18 år. Vinner Emma Førde.
kategori. Kjempenavn, kjempenavn på den premien år. Årets gladaure. Det er altså en trekning blant alle deltakerne, om de har fått fisk eller ikke fått fisk. Bare jeg har betalt disse pengene vi skal ha inn, og jeg har meldt på. Premien er på 10.000 kroner. Pluss noen briller. Noen få år om disse brillene. De skal være råeste i sitt slag. De er noen fantastiske fiskebriller, der en ser fisken godt. Falkeblikk i innfatning, står det. Merke Tonic Eyewear. Tonic. Alle deltakerne. Marton Kjessheim ifra Fittjo. Applaus! Vi hopper videre. Tyngste øre i dag. Vi har kåret tyngste øre på torsdag, fredag, og skal gjøre det nå i dag. Tyngste fisken på torsdag, da den som vann fikk 10.000 kroner. Den ble levert inn på Vasenden på torsdag. 694 gram av Frank Arne Rogne. Det var på torsdag. Han har fått overlevert premien. På fredag gikk 10.000 kroner til en som leverte inn fisk på Skei. Den var 672 gram. Det var Håkon Lilleskog. Han er her! Fantastisk! Og så skal vi da ha kåring av tyngste øre i dag. Altså 10.000 kroner. Fisken var levert inn på Vasenden. Vinner. Ja, og så han får i tillegg disse fantastiske brillene med falkeblikk i innfatning. Levert inn på Vasenden, ja, og vinner er Gunnar Hulverås. Jeg sa ikke tyngde på fisken. 668 gram. Så den blir da nummer to. Den fisken på torsdag var den tyngste. Da står det noen karer i fra komiteen som har funnet ut om vi har en vinner, eller om vi har åtte vinner, eller så må det trekkes igjen, eller... De får komme opp her nå og fortelle oss hvem vinner 100 000 kroner. Vær så god! Ja, det var opp til flere fisker som var ganske nær her. Jeg bare venter til vi har fått hele den velvoksne komiteen på plass her oppe. Ja. Er du spent? Nei. Noen er spent. Ja, men jeg vil bare si det likevel. Juryen har en enstemmig avgjørelse på at den som kom nærest den uttrekte vekta på 356 gram, den hadde fått en fisk som våg 357 gram. Og navnet er Johannes Solvi fra Haslo! Skulle han Johannes være i nærheten her på nærheten av Skei nå i kveld, så setter vi veldig pris på at han stikker innom her og oss her på denne festmiddagen, så vi kan dele det ut direkte til han. Ja. Da får jeg si et par ord her. Du skal få si et par ord, Geir. Jeg vil si da at i år så deler ikke vi ut en bil, men et veldig godt forskudd på en bil. Så jeg har visitkortene mine liggende ute i baren, så det er bare å ta kontakt. Takk. Veldig bra.
Ja, nei, men da vi egentlig klar med, og da gjenstår det egentlig bare å ønske dere tilbake til neste år, og da blir det veldig mye større og bedre dette her. Og så vi tilbake i, og i den vanlige rytmen, for det skal egentlig alltid være godt veier på Jølster Eurofest. Det har det alltid vært til nå, og da blir det alltid bare vi har bil i første premie, ikke sant, Geir? Ja, blir det. Ja, blir det. Velkommen tilbake neste år, og ha en fin kveld! Sånger dere spiller nå. Er dere med på tannene? Garantert sikkert at det kommer til å bli en suksess. Er dere med på tannene? Nei, men det blir ikke ni. Det blir alltid en eller to. Innerste jula. Vi gjør en nyavtale, jeg ser dere litt kjeptisk. Vi tar innerste taler. Det er fra 1 til 6. Det er enda bedre. Sant? Ja, ja. Herregud, det er jo topplåter, alt dere har spilt. Vi kan gjerne spille opp at låten er ikke min. Ja, ja. Innerste jule har vi en avtale. Hugo, har vi en avtale? Ja! En betingelse, et litt øyeblikk. At det blir den ene av. Ny vaske av gitarren. Disse gitarrene som er ja. Det er jo ingen som har kontanter, men de kan legge opp i servietter. Minibankkort, det går bra. Vi ser ikke hjulet. Jeg skal kommentere. Nå passerer det 6. Ok. Og nå vil vi splitte den. Nå passerer det 6. 1. Sitt med og et frokost. Sover lite i natt, det ble sent i går. Så nå er det bare å rydde hele hytta her, så hun ser fin og ren ut til de neste gjestene kommer. Skal vi bort og si ha det til de på Jølversbu, og bort til naboen her, Rune, og si ha det til han. Takk for laget. Og så er det vel egentlig bare å hive i bilen resten og begynne på heimaturen. Det har vært helt fantastisk her oppe. Den er grei. Da var vi ved veis ende. Ja, det var vi. Ja. Må du ta stille, Egil? Ja. Nei, men da får jeg hjem. Jeg har lyst til å si tusen takk for oppholdet. Jeg har stor kos meg. Veldig fin fest dere har her. Tusen takk. Så jeg kommer igjen neste år. Vi sier ha det til naboen også. Ja, vi møter oss igjen neste år, da skal vi ta det. Da skal vi ta det. Da snakkes vi neste år, Rune. Ja, greit. Ha det!